Hva kjedetrening? Det en måte å lage ting på, egentlig. Og en 3D-printer bare et verktøy. Kort fortalt. Men i praksis, jeg vet ikke, når jeg var liten drømte jeg om å ha en leketøysmaskin. En som kunne bare spytte ut leker. Og for meg så det da. Det man begynner med selvfølgelig at du må ha et eller annet å printe ut. Vanligvis tegner en modell i et 3D-program. Men nå tenkte vi bare kan ta lasten igjen. Fant jeg en sånn kontaktlinseholder. Så det komplett sånn kontaktlinseholdesett. Skrivet den, det vil ta 1 time og 5 minutter. Så vi kan begynne med bare en av cappene. Så dette blir da 51 lag, og på det første laget så lager den denne kanten. Og så bygger den seg oppover. Og tegner det opp slik. Så nå har programmet tatt og gjort opp modellen til disse her skivene. Og det egentlig den gjør at den sier at nå skal den ene motoren bevege seg så mye, den andre skal bevege seg så mye, og du skal putte ut så mye plast. Så lager jeg det på minnekortet. Så dette her er plastmaterialet som vi bruker da. Det er bare en 3 mm lang tråd som er på en spole. Vi putter denne her inn bak i maskinen, og så dyttes den fram av en motor hele tiden i akkurat riktig mengde. Så er modellen vårt på minnekortet. Nå tar vi den inn der. Og så trykker du egentlig bare print på skjermen. Nå legger den ned lag for lag for lag med plass, og bygger opp. Så får du en linsecap. Og så. Da er den klar med gjenger inni og fin sånn ribbing ut i kanten for å lett få tak i den. Kan printe ut neste del.